det mer en virus som bortimot usynlig I disse dager. Sakte men sikkert slipper trær og planter løs sitt blomsterstøv som finner veien til luftveien hos folk. En stor andel av befolkningen har erfaring med ubehag, særlig når bjørkepollen I fritt omløp. Nei, må du følge de vanlige reglene som de ser på TV-en du skal følge. Og når det gjelder pollenallergi så har jeg selv bjørkeallergi, men enda ikke kjent noe som helst og føler meg ellers frisk. Folkehelseinstituttet anslår at omkring en fjerdedel av oss har en eller annen form for allergi. På grunn av koronaviruset og den pågående smittefaren kan det oppstå bekymring hos allergikere om hva som hva. Koronaviruset, da blir det en infeksjon, og de aller fleste der har jo har lette symptomer. Men da det jo det vi mest på utkikk etter, jo det med hoste, feber og eventuelt tungpusthet. Og da kan jo det skilles fra allergiske symptomer som ofte kløende og rennende øyne, kløende og rennende nese. Du kan jo selvfølgelig føle deg tungpust der, men feber har du aldri ved allergiske reaksjoner. For det gjelder meg, for når jeg får pollenallergi så går jeg kun på øynene og ikke noe på hals. Og vi vet jo at koronaen går jo på hals, og det gjør ikke til meg, så det tør jeg ikke å si noe om da. Hva ditt beste råd til dem som lurer da når de rammet? Jeg tenker det ene å prøve å sammenligne om du har hatt noe lignende før. Om du kan tenke om det her sånn du kjenner igjen med allergi. Og hvis du veldig utrygg og lurer, så det lurt å ringe fastlegen din.